Om man skulle kåre en verdensmester I motorteknologi, det høyst sannsynlig at Honda ville stikke med det troféet. Honda lager rett og slett kongemotor, og så ser jo ikke bilen så verst ut heller. Sammenlignet med biler som Ferrari og Lamborghini, for prestasjonene var på linje med disse bilene. Men den ble som regel valgt bort fordi den var for lettkjørt, for komfortabel. Siden den gang det nettopp lettkjørt som har stått høyt på prioriteringslista, til blant annet Ferrari. Og en 360 Modena I dag kan utmerket godt rattes av mora di. Så Honda var rett og slett framsynte med NSX-en, men markedet var ikke modent enda. Karosseriet produsert I hel aluminium, og det gir en vektreduksjon på 350 kilo. Sammenlignet med stål. Bilen veier derfor ikke mer enn 1370 kilo, og ved hjelp av en 6-cylindra 3 liters VTEC-motor på 274 hester, gjør 0-100 på 5,7 sekunder, og har en toppfart på 280 km I timen. NSX ser ut som en supersportsbil, og de fleste vil tro det en Ferrari når den passerer forbi. Vår modell fra 92 har masse snasende detaljer, blant annet denne enorme frontleppa med svære luftinntak, som vender ut I noen digre lister. Det må bilen ha for å få dette voldsomme veigrepet. 2,25, 35, 18 foran, tilsvarer 4 runder med kjæreteip. Racing speil I karbon, som gir en vektreduksjon på hele 17 gram. Slå den. Og kanalskjørt. Her nede, helakert med digre luftinntak. Taket originalt sort på en NSX. Her det lakert rødt for å gi et mer helhetlig inntrykk. Baklisene enda bredere. 2,75, 30, 19, helt vilt. Og her finner du en av bilverdens lekkeste integrerte bakspoiler. Så brei, så vid, og med høl gjennom. Og her, bakerst, 4 enorme gullforgylte rør som markerer avslutningen på et enormt effektanlegg. Interiøret I NSX-en massivt og strømlinjeformet. Det tjukke vegg-til-vegg-tepper, dype skålformede skinnstoler, til og med skulderstøtte, som så høy at om du har med en liten Eskimo, så kan han ligge med kjakan sin inntil der og sove når du på tur. Der sporer inn følelsen av å starte her I midtkonsolen, for så ta en take-off, opp mot vinduet. Instrumentene I og for seg tradisjonelle Honda, samme med rattet, og integrert kassettspiller midt I dashbordet. Det ikke fordi bilen en 92-modell, det integrert I nye Honda S2000 I dag også. Kassettspiller! Tyskerne har for mye makt. Midt I midtkonsolen, det deiligste av alt, heldreide titan-gispakken som du finner på alle R-utgavene til Honda. Det litt. Honda NSX, 3 liter, 274 hester, 1370 kilo, 0-100 5,7 sekunder, toppfart 280 km I timen, og ny pris 1,1 million. Hører, vet ikke, slår inn når du passerer 6000 omdreninger, da kommer grumlyden. Fantastisk lyd, altså. Det bare åpner seg. Det akkurat som en sånn flamme som tennes. Hva første inntrykket ditt av bilen? Litt tungkjørt. Rå motor når du passerer 6000 omdreninger. Tight og fin I giring. Bremsene suger bra. Veldig høyt gira. Vi må lave litt lavt på gira her, bort for de andre bilene. Ganske sint og sterk. Men lyden helt rå! Ja, kjempebra. Mer understyrt enn Mazdaen var. Men Mazdaen var jo veldig overstyrt igjen. Og så skli jeg litt I seten. Kjører du samme rundetid med denne som Eriksson, tror du? På grunn av motoren så skal vi nok kunne kjøre bedre med denne. Kjøre fortere. Hva liker du best med den? Ja, det motoren og girskiftet, pedaler. Veldig, veldig behagelig. Korte bevegelser. Presise. Gode bremser. Og hvis du kunne ønske deg noe mer, hva ville du hatt da? Litt bedre dekk på denne bilen, tror jeg. Jeg tror faktisk det bedre dekk på Mazdaen.
uten at jeg har sett hva som sitter på nå. NSX har funnet veien til Norge via importør. Men du kan utmerke koppen stilen ny I dag. Jeg sjekket, og prisen vil ligge på ca. 1,1 million kroner. Og da får du full Honda-garanti med på kjøpet. Brukt som denne 92-modellen får du for ca. 550 000 kroner. Det mye penger, men allikevel, du får da en supersportsbil I den aller ypperste klassen.